Dette er skjærgårdsløk. Den er produktet av min og din kildesortering. Av denne grunn så har vi klart å skape sirkulært jordbruk her på skjærgården. Det vil si at vi gjenbruker næringsstoffer, vi gjødsler mindre, vi sprøyter mindre, vi lagrer CO2 og vi skaper god jordhelse. Vi kan ta en liten tur rundt og så se hvordan det funker. Jordhelse, plantehelse, det er jo flotte ord, men jordhelse er egentlig en beskrivelse av tilstanden på våres viktigste ressurs, da, som er matjorda. Med god jordhelse så mener vi jo en jord som er robust, tåler tørke, tåler mye vann, holder på næringsstoffer så vi må gjødsle minst mulig. En jord som bærer seg mest mulig selv. I en håndfull med jord så er det like mye liv som på resten av kloden. Det er milliarder med mikrober og bakterier og sopper. Og de må vi ta best mulig vare på. Det er levende matjord som skaper god jordhelse og god plantehelse. Noe av det viktigste med god jordhelse er å holde fotosyntese hele tiden. Så fort vi er ferdig med å høste skjærgårdsløk, så vi til med en mangfoldig fangvekst, sånn som vi ser her. Fangvekst holder jorda på plass, og den skaper liv i jorda, og den holder på næringsstoffer. Det er to ting. Vi må ha planter til stede hele tiden, og så må vi røre minst mulig jorda. Jo mindre vi klarer å røre jorda, jo bedre. Her står vi på pakkeriet, og vårløken kommer inn i disse kassene. Og så blir det vasket og behandlet her. Og alt avfallet samler vi opp i denne tilhengeren. Og så kjører vi det bort til kompostering, og så gjenvinner vi det til nye grønnsaker neste gang. Dette er skjærgårdens kildesortering. Alt avfall fra produksjon lager vi ny komposta, resirkulerer alle næringsstoffer, og på den måten så bygger vi organisk innhold og skaper bedre jordhelse og en levende matjord. Kompost er en viktig ingrediens i en levende matjord. Vi liker å si god smak med god samvittighet. Det handler om de gode smakene, men det gjør jo ikke noe at det er produsert på en bra måte. Skjærgårdsløk og disse tomatene er jo et bevis på at man kan drive med innenfor et sirkulært matsystem. Men vi må samarbeide for å få det til. Vi hadde ikke fått dette til alene, og ikke uten meny. Vi er stolte av vårt samarbeid med deg, som gir oss alle bedre måltider i fremtiden. Fremtiden smaker bedre.